Kjære troende, jeg er glad for å hilse dere ved begynnelsen av fastetiden. Vi skal gå opp til Jerusalem sammen med Kristus. Vi skal høre hva han sier oss underveis. Vi skal se på de tegn han gir oss, og vi skal efterligne både det han sier og det han gjør. Herren snakker om at vi skal gjøre våre gode gjerninger ikke for å bli sett, men fordi de gode gjerninger har en verdi i seg selv, og det er en verdi som kommer fra Gud. Mye i vår kultur går på å bli sett, å bli markert, at folk skal se vårt potensiale og våre muligheter. Men fastetiden er på helt andre premisser, på egenverdien av det gode. Jeg oppfordrer dere alle til å vende blikket innover og se dere selv som dere er, og forsøke å se dere selv som den Gud ville dere skulle være. Og så vender vi blikket utover og forsøker å se de mennesker som gjerne blir oversett. Illegale innvandrere, ofre for menneskehandel, det ufødte liv, mennesker som lever i ensomhet, barn som ingen vil leke med, for å ta noen helt konkrete eksempler. Hvis vi ser dem, så forandrer vi deres liv. Vi lever i en urolig og vanskelig verden. Det har vært borgerkrig i Syria i flere år. Patriarken i Ukraina, som er leder av den største østlige katolske kirke, har bedt om vår bønn, vår faste og vår hjelp for sitt land. Sammen med ham, våre katolske trosfeller, våre ortodokse trosfeller, vil vi ta hans oppfordring på alvor. Og jeg ber dere være utholdende på dette punkt, i deres bønn og i deres offer, for Ukraina trenger all den hjelp som vi kan yte. Og om vår hjelp er liten, så er den tross alt en hjelp. Fastetiden er en nådens tid, og en tid for en ny begynnelse. Vi feirer den 25. mars, festen for Herrens bebudelse, eller Maria budskapsdag, som vi også gjerne sier. Dette er også livets dag. Vi har fra Gud fått evnen til å se livet i dets skjønnhet, men vi har også fått et kall til å verne om og beskytte livet. Derfor vil vi arbeide for og be for et samfunn som verdsetter livet, også i sin skjøreste fase. Fasten skal være preget av en positiv selvfornektelse. Det betyr at vi gir avkall på noe av det som vanligvis gleder oss, for at andre skal få mer. Selv anbefaler jeg Caritas fasteaksjon, som jeg alltid gjør. Jeg burde også tenke på organisasjonen Menneskeverd, som er en viktig talsmann for de verdier som jeg allerede har omtalt i forbindelse med livets dag. I Oslo katolske bispedømme markerer vi familieåret. Dette har særlig med bønn å gjøre. En kristen familie ber sammen. Dere trenger ikke å sette av store mengder tid for å kunne be sammen, men forholde dere til bønnen som noe selvsagt, en del av dagens rytme. Dere ber kort sammen ved dagens begynnelse, ber bordbønn, ber aftenbønn,
At dere også bruker de hjelpemidler som vi har. Korset, Maria-bildet, rosenkransen, andre slike synlige tegn, for dette hjelper oss å be. Så ønsker jeg dere en velsignet fastetid, at dere forsøker å se med Gud hva han vil at dere skal se, at dere forsøker å se dere selv som dere er og tar imot den hjelp Gud kan gi dere, at dere bruker deres samvittighet, kunnskap, innsikt til det beste for Guds rike og for de mennesker som lider nød.